Når du velger en ny oppvaskmaskin, er det avgjørende at du vurderer hva du og din families behov er før du går deg vill i det enorme utvalget. Med denne modellen fra Candy får du en oppvaskmaskin som passer perfekt til en liten familie med to voksne og ett barn. Med sine 9 kuverter burde den passe perfekt til bruk en gang per dag, så du får hverken en halvfull eller overfylt maskin. Den har en god innredning, hvor det til og med er plass til fat og større ting. Modellen har en god energiklasse, så du vet at maskinen er energivennlig i det lange løp, og at strømregningen derfor ikke vil eksplodere. Med funksjonen utsatt start kan du planlegge oppvasken, slik at du kan forhåndsinnstille maskinen hvis du foretrekker nyvasket servise til middagen. Modellen fås både i hvitt og stål. Er det noe du er i tvil om, er du alltid velkommen til å ringe oss.